Jeg vil vise dere et ekstra tilbud på Himolle X som jeg har annonsert tidligere. Så dette her en påminnelse. Når vi går på Himolle X og går på YouTube-knappen, så kommer vi hit nå. Per dags dato så har jeg tre spillelister. Altså i tillegg til den promovideoen så har jeg selvfølgelig forelesninger. Og forelesninger, de blir jo lagt ut fortløpende. Og alle 100 forelesninger dreier seg om kapittel 1. Og alle 200 forelesninger dreier seg om kapittel 2 og så videre. I tillegg til disse her forelesningene, så lager jeg også noen kortvideoer. Og noen kortvideoer, de ser sånn ut, og de varer bare i 5-10 minutter. Den første kortvideoen, den dreier seg om den spesielle audisjonssetningen, og den ser sånn ut. Hei, og velkommen til denne kortvideoen. Sånn, og vi kan gjerne ta på litt kvalitet da. Og når vi spoler her nå, så er det her bare en utledning av den, i dette tilfellet, da, generelle audisjonssetningen. Så jeg tror at jeg prøvde meg frem med en sånn laserpenn, og det ble begrenset vellykka. Så jeg kommer til å kanskje bare ha et kamera som jeg filmer rett på pulten min, og så skriver på vanlig måte. Jeg tror faktisk det blir et bedre resultat. Men se gjerne på sånne videoene der. Jeg prøver å legge det ut litt fortløpende. Det er bare 5 minutter av 10 minutter, da, som er som et ekstra tilbud. Og en ekstra mulighet for de kapitler vi er på til enhver tid. Og jeg har lagt ut, jeg tror det er 4 sånne små kortvideoer, så se gjerne dem når dere har tid og mulighet. Ja, nå går vi faktisk rett på sak da, og på den generelle addisjonssetningen. Skal vi se. Setning, og nå jeg på side 63, og det dreier seg om den generelle addisjonssetning. Generelle addsetning. For begivenhetene A og B, for begivenhetene A og B, så gjelder at P av A eller B er lik P av A pluss P av B minus P av A og B. Dette er den generelle addisjonssetningen. Og da skal vi forklare den ganske snart ved det Venn-diagrammet som er på prosjektøren. Men før vi gjør det, så vil jeg spørre spørsmålet. Den forrige setningen vi lærte, altså den spesielle, den hadde en forutsetning. Den generelle addisjonssetningen, har den noen spesiell forutsetning? Nei, det må det ikke være. Når det ikke er overlapp. Men det var en veldig bra kommentar det. For det at når det ikke er overlapp, hva kan vi si om det leddet her da? Og sannsynligheten? Den er null, ja. Og når dette leddet er borte, hva får vi da? Da får vi en spesielle. Så det du kommenterer her, det er faktisk bare et spesialtilfelle det. Nemlig det vi lærte om i forrige time. Så det var en veldig god kommentar. Men nå ser vi på det generelle tilfellet. Og da spør jeg spørsmålet igjen. Har denne generelle addisjonssetningen noen forutsetninger for at den skal gjelde? Nei, den har ikke det. Den gjelder generelt, for hvis vi ser her, for begivenheten A og B så gjelder, bam, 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 bam. Det står ikke, hvis og dersom det er disjunkt, så gjelder.
Du på en måte går rett på sak uten å spesifisere noen spesielle betingelser. Så selvfølgelig forutsatt at vi snakker om det vi gjør, nemlig mengdelære og begivenheter, og selvfølgelig beslektet tema, så gjelder det her. Og da gjelder det alltid i slike situasjoner. Kan vi skrive her om dere vil, gjelder, eller la oss skrive da, som en kommentar, har ingen forutsetninger, gjelder derfor alltid. Har ingen forutsetninger, implikasjon, gjelder derfor alltid. La oss se på Venn-diagrammet og prøve å forstå hvorfor vi må trekke fra dette der. Nå skal vi skal ikke bevise det strengt matematisk, for det blir veldig teknisk. Men Venn-diagram gjør kanskje en veldig så god jobb i forhold til intuisjon og forstå bakgrunnen for setningen. Se på Venn-diagrammet på prosjektøren. Vi skal altså se på eller-sannsynligheten. Så da har vi figurene, det vi har denne figuren A, og vi har også en sånn som dette, B. Og da ser vi det at når vi tar hele A-en, så tilsvarer det på en måte denne. Det den. Og så den begivenheten B, det tilsvarer den. Slik at dette er hele A og hele B. Men i det området her så får vi en dobbelttelling. Fordi at vi har jo på en måte i dette området her og her. Så da har vi, disse to har jo med det hvite området der, det er det ene. Men i tillegg så har du også overlappingsområdet et bidrag. Så i dette området så har vi en dobbelttelling. Og siden vi har en dobbelttelling der, så må vi trekke fra den ene bidraget, slik at vi får det som er rett. Så grunnen til at det står minus her, er det at siden vi har en dobbelttelling, så må vi trekke fra den ene av dem. Og for å trekke fra den ene av dem, derfor så blir det minus her nå. Og det står også på side 63 at når AB overlapper, så får vi en dobbelttelling i overlappingsområdet. Dette er overlappingsområdet, må vi trekke fra overlappet en gang, og derfor så får vi et ekstra ledd. Så dette her er et ekstra ledd i forhold til den spesielle da. Så vi kaller det her ekstra ledd. Så ser vi det at når vi tar bort det her, så får vi, som det veldig riktig ble påpekt fra salen her, når dette er borte, og de ikke har overlapp, da får vi bare en spesielle. Da får vi tilbake det gamle resultatet som vi kjente fra forrige time. Men generelt da, så kan selvfølgelig begivenheten overlappe, og hvis de gjør det, da får vi et ekstra ledd. Og dette er ekstra leddet. Grunnen til at vi har minus der, er at vi må trekke fra og ta hensyn til og kompensere for den dobbelttellingen som foregår i overlappingsområdet. Og utifra det her, så ønsker jeg at dere skal komme i den situasjonen at når dere ser en sånn setning som det her, og når dere ser den generelle addisjonssetningen,
så forstår dere hvor ledda kommer fra, og dere forstår innholdet I ledda, og dere forstår også hvorfor det minus der. Det derfor vi sier at matematikk og også statistikk egentlig ikke noe puggefag. Det da at vi kommer egentlig ikke I den situasjonen, var det pluss eller var det minus her, jeg husker ikke. Men vi vet det hvis vi har forstått setningen og forstår bakgrunnen, fordi at her det en dobbelttelling, og det må vi kompensere for. Vi må trekke fra en stykk overlapp, derfor minus. Jeg tror det veldig sunt å skrive den setningen der på en halvmatematisk form, sånn som vi gjorde I stad. Så la oss gjøre det. Halvmatematisk form. Matematisk form. Og da ser vi her at dette her jo eller. Eller det her. Og dette her og. Så på halvmatematisk form så vil jeg skrive at eller sannsynligheten det fortsatt sånn at eller sannsynligheten står på venstre side og det fortsatt sånn at vi har her summen av individuelle men vi skal trekke fra overlapp. Sum av individuelle sannsynligheter minus overlapp. Overlapp. Eller det vi faktisk kanskje kan skrive helt nederst på side 63. Så kan vi føye til en stykk minus en stykk overlapp. Men jeg mener faktisk det kanskje et enda bedre måte å skrive den her på, eller I hvert fall en veldig god alternativ måte, tilleggsmåte, og det at eller sannsynligheten, eller summen av individuelle sannsynligheter, minus og sannsynligheten. Minus P av og. Det vil nesten sånn at du vil skrive to strek under her og to strek under der. For dette her en ekstremt viktig setning. Den her sier det at det en sammenheng mellom og eller. Sammenhengen mellom og eller gitt ved den generelle addisjonssetningen. Så når dere får I oppgave I øving, å finne en og-sannsynlighet. Og la oss si at dere kjenner eller-sannsynligheten. Så vet dere det, det alltid en sammenheng mellom og eller. Og sammenhengen mellom og eller gitt ved den generelle addisjonssetningen. Med andre ord, har du den ene, så har du også den andre. Ok, la oss se på et eksempel fra terningkast-eksempel igjen. Jeg tror jeg har lyst til å prøve å viske ut her, hvis dere har fått skrevet ned ta. Dere ser det også på video om dere ikke hadde gjort det, så har dere mulighet til å spole tilbake. For nå har jeg litt mindre tavleplass I dag, som sagt, så da trenger jeg litt space. La oss gå på side 64. Så kan vi ta det eksempelet en gang til, når vi nå har lært oss mer enn det vi visste I forrige time. Og la oss igjen da, bare for å forstå bakgrunnen på det her, se på terningkastet på side 64. Eksempel, side 64.
La oss igjen kaste terning en gang. Og vi ser på begivenhetene. La oss skrive dem ned eksplisitt. Sikkert dere husker det. A er lik 1, 3 og 5. Og Bjørnar er lik 4, 5 og 6. Hva er, og da oppgaven, hva er P av A eller B? Jeg liker spørsmålstegn sånn, og det her er altså L. Sannsynlighet. I denne oppgaven blir vi bedt om å finne eller-sannsynligheten. Og vi skal løse denne oppgaven på to forskjellige måter. For her går det an å løse på to forskjellige måter. Det er ikke alltid det gjør. Og for at vi skal se sammenhengen, så gjør vi det sånn. Vi løser det på to forskjellige måter. Den ene måten er at vi eksplisitt skal bruke denne setningen. Det er metode 1. Og metode 2 er at vi bruker det vi i forrige time kaller tellemetoden. Eller urnemodellen. Så vi ser på løsning. Løsning. Og så skriver vi her romertall 1, metode 1, metode 1. Og så skriver vi her borte, så vi kommer til litt senere. Romertall 2, metode 2. Så gjør vi det etterpå, så det vi da skjønner, er det at det skal gi samme svar. Så det er jo på en måte en konsistenstest som er veldig greit å sjekke. Det er jo det samme vi skal finne, men på to forskjellige måter, det må gi samme svar. Hvis vi skal bruke det her, og de spør etter eller, altså det er denne vi skal finne, da må vi se på den generelle addisjonssetningen. Ok, da må vi tenke at det er eller vi skal finne. Og for å finne eller, så må vi ha og vi vil ha dem individuelle. Så det er liksom metode 1, vi finner først de individuelle sannsynlighetene, og deretter eller-sannsynligheten. Når vi har dem, så plugger vi inn setningen og regner ut. Det er strategien. Så la oss regne ut disse to først. Og starte der, så da trenger vi P av A. Og det her er jo en tellesituasjon, sånn som vi så på i stad. Det er antall gunstige. Gunstige delt på antall mulige. Er det antallet eller verdien som er viktig for hendelsen A når vi skal bruke tellemetoden? Antallet. Bra. Og her har vi 3. Og det er totalt 6 når vi har en terning, og det her blir selvfølgelig en halv. Ja, en strek bak og en strek for det mellomregning. Bare en liten digresjon for det vil, i forhold til faktorisering. 3 delt på 6, så tar vi og faktoriserer 6, for det er jo samme som 2 ganger 3. Enig? Det lærte vi i fjor i matta. Så stryker vi den, og da står vi an. Da står det egentlig en ener her, da, kan du si, så vi ikke gidder å skrive. 1 over 2. P av A, nei, P av B. Igjen, gitt vi samme formel. Og hva var den lik? Den er også da, i dette tilfellet, 3 mulige. Av totalt 6, som blir fortsatt bli en halv. Og det vi trenger til slutt, det er også den der. Vi trenger og sannsynligheten. Så den må vi regne ut. A og B. Det er like igjen antall mulige, delt, antall gunstige delt på antall mulige. Og hvor mange mulige har vi for A og B? Hvor mange mulige har vi for A og B? Vi ser da
Vi har en, men vi mangler tre, fire, fem og seks, men vi mangler to. Så det bare, vi har fem stykker. Så det blir fem delt på seks. Og det går ikke an å forkorte noe mer, eller forenkle noe mer, så det blir en strek. Ja, skal vi se. Beklager. Sånn ble det. Ja, ja. Og for det som både er i A og B, det er bra. Flott. Det som både er i A og B, hvor mange elementer er det som både er her og der? En. Altså det er fem. Der gjorde jeg ikke en felle selv da. Det var litt av det. Såg dere hva jeg gjorde feil? Jeg spurte dere først om det er verdien eller antallet, og så skrev jeg verdien. For det er bare en stykk som er en stykk verdi som er både i Arne og Bjørnar, og det er det tallet der. Så det er bare en stykk som både er der og både er der, så det betyr at og-sannsynligheten, overlappen, for og er overlapp. Overlappen mellom Arne og Bjørnar, det er at det er bare ett stykk element som er både her og der. Med andre ord, antall gunstige er en som er både i Arne og Bjørnar. Av totalt seks. Da kan vi bruke den generelle addisjonssetningen. Og vi får P av L-sannsynligheten, og den vi skal finne, som ligger summen av de individuelle pluss summen av den ene pluss summen av den andre, minus en stykk overlapp, som er og-sannsynligheten. Skriv opp setninga, ikke bare drus på med tall. Og når det er gjort, skriv opp setninga, da kan vi komme med talla som en halv pluss en halv minus, og det her er en sjettedel, og det her blir fem sjettedeler. To strek bak, og to strek foran. Og det her er 0,80, hva det er? 80. Dette er et eksempel på bruken av den generelle addisjonssetningen, og det er også et veldig godt eksempel på hvorfor det må være minus der og ikke pluss. For hvis det hadde stått pluss der, hva hadde svaret blitt da? Da hadde svaret blitt 7/6, som er tilnærmet lik 1,16. Hvorfor er det fundamentalt galt, det svaret der? Hvorfor kan det bare ikke være sånn? Sannsynligheten for en begivenhet, eller hvilken som helst kombinasjoner av begivenhet, generelt også en hvilken som helst sannsynlighet, er nødt å være en eller mindre. Å ha 116% sikkerhet gir ikke mening. Så dette her er veldig galt. Det er ingenting som kan være mer enn 100%. I den sammenheng så vil jeg nevne at det går an å snakke om 200% økning. At ting øker med mer enn 100%. Det er helt greit. Men i forbindelse med sannsynligheter, så kan det ikke være mer enn maks 100%, eller maks 1. Så hvis dere vil, så kan dere gjerne skrive det i en kommentar. Hvor er det vi har plass enda? Ja, jeg tror vi har plass her på side 65, har vi ikke det? Side 65 her har vi litt plass, eller oppe her. Kan dere gjerne skrive det her, at bare skrive pil her nå. Da forstår vi hvorfor det er nødt å være minus her nå. Det forstår vi, for dere andre gir ikke mening.
Og vi kan også forstå det utifra det Venn-diagrammet som vi nå dessverre har visket ut på tavla. Og her er det faktisk. Vi må trekke fra den dobbelttellinga. Altså vi må trekke fra dobbelttellinga. Så vi skjønner det både utifra Venn-diagrammet og vi skjønner det utifra det eksempelet her. Så hvis vi spør dere, eller hvis dere skal skrive ned setninga, og dere sier at nei, jeg husker ikke om det er pluss eller minus, det er ikke noe dere skal huske. Det er noe dere skal forstå. Jeg vil avslutte det eksempelet her med å se på metode 2, fordi at vi kunne også gått rett på sak her, og bare brukt tellemetoden direkte. Altså å finne eller-sannsynligheten som vi var på jakt etter. For det er jo fortsatt sånn at betingelsene for en tellesituasjon er oppfylt. Nemlig at vi har hva for noe? To ting for at tellesituasjonen eller urnemodellen skal gjelde. Er det noen som skrev det ned i forrige time? Lov å se. To ting for at urnemodellen skal gjelde, for at vi har en tellesituasjon. Nemlig, hva er de to betingelsene? To betingelser som skal gjelde for at urnemodellen skal være lov å bruke. Og de to betingelsene er uniform sannsynlighet, altså at det er samme sannsynlighet for hver enkelt utfall, eller hver enkelt hendelse, det er riktig. Det er det her, for her er det terning. Det andre og siste betingelsen var uavhengige utfall og uavhengighet. Det er riktig, og da er sånn antall gunstige delt på antall mulige totalt, det er lik. Og hva blir antall gunstige da, når vi skal se på eller på A og B? Hva er antall gunstige da, når vi skal se på eller? Og eller betyr jo at det er i A eller B. Så la oss prøve å telle. La oss bare skrive det her, telle. Telle, da skriver vi antall gunstige. Er 1 i både A og B? Eller i A eller B, mener jeg. For det her er eller. Er eneren i A eller B? Da har vi i hvert fall 1. Er toeren i A eller B? Nei. 3? 4? 5? 6? Da er det 1, 2, 3, 4, 5. Så det er 5 stykk. 5. Og antall mulig er fortsatt 6. Det var den generelle addisjonssetningen. Hva synes dere er den beste måten å huske på? Er det ved hjelp av Venn-diagram, eller er det andre ting dere synes er enklest å forholde seg til? Venn-diagram, er det noen som synes det er bra? Ja.
Og I tillegg så kan vi ta noen eksempel da, som illustrerer det. Så også numeriske eksempel forklarer for eksempel både fortegn og andre ting I setningen. Eller I hvert fall rettferdiggjør hvorfor det må være sånn. Ok, så det faktisk en setning jeg bare vil vise da, som vi ikke skal gå så I dybden på. Men vi generaliserte også den spesielle addisjonssetningen til flere enn bare A og B, altså flere enn to begivenheter. Den generelle addisjonssetningen kan også generaliseres til for eksempel 3, A, B og C. Og I det tilfellet så ser vi at den generelle addisjonssetningen inneholder 3 individuelle ledd, men minus en del ting. Og her blir det litt mer komplisert, for det at her har vi et sted der, hvis vi ser da på den der Venn-diagrammet her, så ser vi at et sted jo der Arne og Bjørnar overlapper. Da har vi en dobbeltoverlapp. Og så har vi en dobbeltoverlapp, og det blir jo cirka I det området her da, omtrent. Og så har vi et sted der Arne og Klaus overlapper, som blir cirka I det området her. Men I tillegg til det, så har vi et område her der vi har trippeloverlapp. Der både Arne og Bjørnar og Klaus overlapper. Så når vi har et trippeloverlapp, så blir situasjonen mer komplisert. Og vi må trekke fra 3 overlapper I stedet for 1. Og det på en måte forklarer vi igjen da, via et sånt Venn-diagram. Så både dobbeltoverlapp og trippeloverlapp må trekkes ifra. Så vi får altså da 3 ledd som må trekkes fra her. Men legg merke til en ting. Strukturen på setninga akkurat den samme som før, I den forstand at den generelle addisjonssetninga fortsatt en sammenheng mellom eller og. Så hvis vi skal skrive denne generelle addisjonssetningen på halvmatematisk form, så det fortsatt sånn at eller-sannsynligheten lik summen av individuelle minus noe overlappsgreier pluss og. Så det fortsatt sånn at dette her gir sammenhengen mellom og eller. Bare at det gir sammenhengen mellom og eller når det 3 begivenheter I stedet for 2. Men det ikke noe big deal. Det blir litt mer komplisert og litt mer grisete regning. Men la oss ta et eksempel på det her, bare for å illustrere hvordan vi kan gjøre det. Og la oss se på eksempelet på side 67, for det at denne setningen her, den må vi nå lære oss å regne eksempel, og la oss gjøre det med en gang. La oss gå rett på sak. Eksempel 3, side 67. Eksempel, side 67. La oss se på en kundeundersøkelse om bruk av 3 produkter. La oss anta følgende. Alle spurte benytter minst en av de 3 produktene A, B og C. Det betyr at det vi får oppgitt, det A eller B eller C lik 1. Så alle bruker de 3 produktene vi snakker om. Da. Det kan være en spørreundersøkelse for hva som helst. Alle tre produktene blir benyttet av 60% av kundene. Det betyr at de individuelle sannsynlighetene alle lik, og det 0,6.
Så her har vi altså en eller-sannsynlighet. Og her har vi individuelle. Individ. Skriver det bare sånn I. Ok, så det sånn vi dekoder, eller angriper, eller setter oss inn I oppgaver, det å se hva det vi får oppgitt, og hva det vi skal finne. Så vi har en eller-sannsynlighet, og vi har individuelle sannsynligheter. Hva mer har vi? Vi har også en annen type sannsynlighet, nemlig at det 95% av kundene som minst benytter en av produktene A og B, altså A eller B, mener jeg. Og det altså eller-sannsynligheten der 0,95. I tillegg til det så har vi også en annen eller-sannsynlighet av produkt B eller C, og den 0,85. Og til slutt så har vi sannsynligheten for A og B lik 30%. Så vi kan gjerne spandere på oss og si at det her eller individuell, eller og. Og oppgave, finn og-sannsynligheten. Finn og-sannsynligheten P av A og B og C. Det den vi skal finne. Altså, hvor stor andel av alle kundene bruker alle tre produktene? Og legg merke til her. Her hjelper dere I forhold til tolkning. Altså, jeg kunne ha stoppet spørsmålet her og sagt bare det at jeg kunne bare hatt med dette og skrevet hvor stor andel av alle kundene bruker alle tre produktene spørsmålstegn. Da har det vært litt vanskeligere, for da måtte vi ha selv forstått at det vi på jakt etter, og det oppgaven spør om, det her A og B og C. Slik at vi hjelper hverandre med det I børjan, og så slipper vi hverandre litt laus på slutten av kurset. Slik at da setter vi et spørsmål, stopper vi her og setter spørsmålstegn der, og så må vi selv finne ut at det var dette vi skal finne. Men det litt tidlig enda. Man har det I bakhodet når vi, når vi gjør oppgaver. Så la oss prøve på det da. Og selv om det kanskje ligger I kortet her hva slags setning skal bruke, så kommer vi til å lære så mange setninger, at disse blir hovedproblemet, skal vi bruke den ene eller den andre setningen. Og da må vi tenke sånn at hva det vi vet? Hva det vi får oppgitt? Og hva det vi skal finne? Jo, vi får oppgitt en eller-sannsynlighet og en del andre ting, og individuelle, og vi skal finne en og-sannsynlighet. Da lukter vi, da kjenner vi igjen lusa på gangen, som vi sa til dere I fjor, og da det den generelle addisjonssetningen som en god kandidat. Så la oss prøve det, og se på det, og bare skrive opp løsning. Og nå bare skriver vi opp setningen, sånn det A av eller-sannsynlighetene, A eller B eller C lik. Og nå bare skriver vi opp setningen sånn som det var. Det summen av de individuelle pluss P av B pluss P av C minus, og så skal vi trekke fra overlappet, P av A og B minus P av A og C minus P av B og C pluss og-sannsynligheten A og B og C. Hva det nå? Vi vet at alle bruker
de tre produkterna, så den är en. De individuella har vi faktiskt även fått uppgitt. Bra. Det är ju hjälper oss ju ganska så mycket. Den är 06. Den är 06. Och den är 06. Okej. Okay. Det här ser ju bra ut. Och så har vi en ågsannsynlighet här. Den är ju 0,30 på A och B. Så den känner vi. Den är 0,30. Det ska vara A. A och C. Ja, ska jag beklagar. Supert. Det har du helt rätt I. Ja. Bra. Bra att vara vaken. Är det C det ska vara. Så då blir det här. Då blir det här. A och C. Det blir denna. Så blir det 0,3. Sånn. Bra. Och det är denna vi ska finna. Så det vi ser nu, det är då att vad är det vi manglar då för att finna detta här? Visst vi hade haft så två karan där. Visst vi hade haft dessa två. Visst vi hade haft denna och denna så har vi varit I mål. Är ni? För då har vi haft en ligning och en ukänt. För då har vi ju tal på allt samman så vi kan bara sätta talen över och så regna ut. Okej, okay, är ni det? Visst vi hade haft så röda här, så två röda karan här nå, så har vi varit I mål. För då känner vi ju allt bortåt från dem vi ska finna och då är det grett. Då löser vi bara med när han ser på den där alene och flyttar talen över på andra sidan. Köper dere den? Så vi må finne dem røde. Og hvordan finner vi dem røde? La oss se på den først. La oss kalle den her for 1. Og så ser vi på toeren etterpå, og så starter vi med 1. Vi skal finne ågsannsynligheten. P av A og B. Ja, eller la oss se på en annen måte, slik at vi kjenner oss igjen. Hvis det den vi skal finne, man la oss skrive opp den todimensionale. La oss skrive opp den todimensionale addisjonssetninga, som sier at P av A eller B lik summen av de individuelle. P av B minus ågsannsynligheten A og B. Og da spør jeg dere, kjenner vi den der? Og den lik? Stemmer 0,6. Kjenner vi denne individualsannsynligheten? 0,6. Kjenner vi eller sannsynligheten? 0,95, ja. Så den känner vi. 0,95. Ja, då kan vi finna denna, kan vi inte det? Hvis vi skriver bara 2D på den här och så skriver vi 3D på den här. Den här är tredimensionale och den andra är todimensional. Kan vi lösa med hänsyn på denna då? Ja, satt den alene. Da får vi satt I den over der, og så satt I den på andre siden. Og da får vi P av A og B.
er like 0,6 pluss 0,6 minus 0,95. Og hva blir det? Det blir 0,25, ja. Kanonbra! For å finne denne, så brukte vi bare en todimensjonale generelle addisjonssetninger. Så vi brukte altså den todimensjonale for å finne ett av leddene i den tredimensjonale. Så denne her er lik 0,25. Ok. Kanskje vi skal finne nummer to her da. Den der, og så skriver vi opp igjen. Bare addisjonssetningen en gang til. Det er altså en eller sannsynlighet, men her er det Bjørnar og Klaus. B eller Klaus er lik summen av de individuelle minus overlappen. Og det er altså minus og sannsynligheten. Og da spør jeg dere. Kjenner vi denne? Den er 0,6. Kjenner vi denne? Den er 0,6. Kjenner vi en av de andre? Den her? Hva er den? 0,85 den. Stemmer. Helt rett. Og nå løser vi det med hensyn på at det er akkurat det samme som i stad. Bjørnar og Klaus. Det er lik. Flytter vi den over dit, og den andre på andre siden. 0,6 pluss 0,6 minus 0,85. Og det gir 0,15. Med 0,35. Andre ord, 0,35. Hvor mange ligninger har vi her? Her er det bare én akkurat her. Og nå har vi bare én ukjent, og alt det andre har vi funnet. Så løser vi med hensyn på den der alene. Og når vi gjør det, det skal vi spandere på oss og skrive her nå, bare løser alene. Skal ikke gjøre det. For det er noe mange sier at det her er bare algebra, men det er ikke alltid bare bare. Men det er det folk sier da. Jeg har ikke lyst til å si det. Algebra. Skriver mat 100 i. Og da får vi at P av A og B og C løser med hensyn på det her og får 0,1. Dette betyr at når vi skal svare på spørsmålet hvor stor andel av kundene bruker alle tre produkter, så er svaret det er 10% av kundene som bruker alle tre produkter, som bruker både A og B og C. Så det er 10% av kundene i vår spørreundersøkelse, som bruker alle tre produktene, A og B og C. Neste time så blir jeg her og gjør øving 1 sammen med dere.